Hjertelig velkommen alle sammen. Jeg må bare hente lappen min. Hjertelig velkommen til et spennende møte. Ja, jeg vet iallfall om to som syns det er veldig spennende. Det er meg, og så er det Lise. Lise Skaar. Hjertelig velkommen skal du være. Charlotte og Åse, hjertelig velkommen til dere òg. Og alle sammen, hjertelig velkommen til små og store. Så har vi et par flotte jenter som skal synge sammen her òg. Det blir så kjekt. Men vi tror vi begynner med å ta møtene som er nå til uka. Der er det bønnemøte på tirsdag klokka 7. Og så er det bønnemøte på onsdag klokka 11. Møte klokka 7:30. One Step på torsdag klokka 17:30. Fredag så er det Halloween, og så er det felles ungdomsmøte i kirka da. På lørdag så er det Supermax, og så er det grøt òg på lørdagen. Og så er det møte med brødsprøytelse og sang av Jesu minste musikanter. Det er barnekoret her på klippen. Og så skal Olaug Solås tale der. Olaug har stoppet litt langt bak. Og så på kvelden på søndag så er det møte da den Ricardo Flores, en pastor fra Chile, som skal tale. Og da er det Klippen lovsangskor som skal synge. Tar du neste bilde, da? Der er det jo søndag nå, med Olaug og Bernhard. Da blir det brødsprøytelse. Og så er det bilde med der nede på Olaug. Så og på kvelden så er det han chileneren der. Et eller annet med familie iallfall. Han hadde det. Og så på torsdag, nei, på fredag er det. Så er det da halloweenfeiring. Men i plassen så har vi halloween, for det er litt sånn kjekkere. Og da er det som felles mellom kirka, bedehuset og Klippen. Da er det de fra to år og til første klasse, de samles i kirka. Og ifra andre klasse og til og med 20. klasse, så er det her på Klippen. Og så er det 75 kroner som er litt sånn innkjøp som de har. Alle kan få lov til å kle seg ut i sånn snille, koselige kostymer. Mamma og pappa også sikkert i koselige kostymer. Det blir kjekt, det òg. Og etterpå møtet her i dag så kan du få kjøpt billetter til konsert med Liland. Det er gruppa som kommer fra USA. De kommer her og synger den 16. november. Det er 16. søndag, da er det 14. november. Ja, det er min feil, det er jo. Men Jesus han tok syndene mine og kasta dem i sjøen, så det går så fint. Ja, da tror jeg at vi skal be til Jesus for kvelden i kveld. Og så har vi fått et bønnebier. Det er en familie som har mista en gutt. Og vi skal be for denne familien nå. Takk, kjære Jesus. Takk for at vi får lov til å være samla her i ditt hus i dag, Herre Jesus. Takk for det er godt å høre til deg, og det er godt å være samla i sammen. Og få lov til å synge og prise ditt navn, og få lov til å tilbe deg. Og så er det godt å kunne få dele liv, dele gleder med hverandre, og å dele sorger. Kan være godt, Herre. Men kjære Jesus, takk for det er godt å være med og dele. Takk for Lise, Herre Jesus. Så vi skal få lov til å lytte til hennes vitnesbyrd i dag. Takk skal du ha, Jesus. Du, takk for de som skal synge. Skal du være med deg. Og at alt som skjer, Jesus, kan bli til ditt navns forherligelse. Takk for at du er her, Jesus. Så ser du til denne familien her med Jesus, som har mista en gutt her. Kjære Jesus, vi ber deg om at du skal være med familien her, Jesus. Trøste dem i sorgen og være med dem, Jesus. Takk skal du ha, Herre. Vi kan få legge det i dine hender. Amen. Da skal vi begynne, og så skal vi synge en sang. For at møtet i dag kommer til å bli litt sånn Lise, hun har den pappen. Og da er det noen sanger som han likte å synge. Og en av dem skal vi ta oss og synge nå aller først. Magnus kan komme opp og spille, og så synger vi sangen 'Vi er et folk, et frigjort folk som hører Herren til'.
sang av Charlotte. Og gjerne får litt hjelp opp. Vær så god. Det går gjerne sted. Skal du si at du ser det? Skal jeg si at du ser det der etterpå? Nei, men jeg har fått sagt. De som vil, de kan få kjøpe se der etterpå. Mens de sier at de fleste har vel allerede kjøpt disse. Men de kan få lov de som ikke har gjort. Eller kjøpe jula på sangen. Nå er jeg store og god, og da har vi lite lungekapasitet. I tillegg til litt forkjølelse og sånt, så får vi se hvor langt stemmen holder, men jeg skal uansett klare å spotte ut noen fine ord mens jeg synger. Det er vel det viktigste. Og de skal synge en sang som
Det fikk jeg sikkert ikke lov å si. Nå sa jeg det. Så det blir bra. Ja, men det var noe så det var.
Men han, far din, han... Han var vel tidlig med i menigheten? Ja, han var vel en av de som bidro til at det ble frivillighetsforsamling på VEA. Da kalte de det for frie venner. Han og Lauritz var vel en del på Ålafisk i Stavanger, og der kom de litt, de var på møter der. Og da kom de litt inn i befatning med litt annen forkynnelse, litt friere. Ja. Og så var det jo noen, hva de hette, disse talerne, men det var noen som kom til bygde her, Langåker også, og de bidro til å få de til VEA. Og bidro til at det ble møter, og de hadde møter, og det gikk jo i bedelse, både han far og han Lauritz da. Han Lauritz var vel noen formann i bedelse, Einar. Men så trekte de disse møtene ut og hadde en del møter på losjen. Der gikk han far en del, for han var med i dette her med ja, hotellet-greiene. Så da lekte de losjen og hadde møter med de talerne som kom her, og de frie venner og sånn. Ja, i 1936-1937, det er ganske lenge siden. 2-3 år siden. Ja. Forrige årtusen. Så det var starten. Ja. Og så ble det behov for et bygg. Og da han far ville jo gitt en tomt ned på Selvig, for han hadde litt der eiendom, men så var det for langt ned i bygget de ville ikke. Ja, noe hus der. Så da gjorde han en deal med Tor Iversen. Han hadde en tomt der så gammel klippen var. Og så bytte de. Så fikk han Tor Iversen tomtene på Selvig. Så derfor landet gamle klippen der, så han landet. Ja. Det var jo takknemlige for. Ja. Da fikk man lov til å gå på søndagskubbel og... Det gjorde veldig god gitt. Ja, det gjorde jeg, vet du. Det gjorde jeg. På søndag har jeg mange diplomer der oppe. Ja. Og så var det junior og kjærlig takt gjennom. Men om at du ble dratt med på møtene og sånn som så det, da, hva... Lite jenter og sånn som så det på møtene, hva gjorde lite jenter på møtene i... Ja, tror jeg ikke det han gitt opp, men jeg tror det var forholdsvis rolig av meg. Så det skrablet litt i sangbogen hans mor, og vet du, Anne Groen selv, jeg hadde en selsom opplevelse en gang, hva det var på møte, det var før hun var gitt meg hjem. Og der tok hun i sangbog, vet du, det var ikke sånn skrift på veggen. Og så, der stod Harald Vilde Sævik, så var det morsiden, vet du, der så skrableriene etter meg. Og der hadde jeg tegnet en katt og noen katter på, og så stod der, hus er død. Ja. Og på den tiden så var det jo alminnelig at folk, når de avsluttet møtene, så bødde de jo kne og bar. Og... Ja, da hadde jeg en litt sånn... Ja, for de som lå frem forbi da, vet du, med solene imot oss, det var litt spennende, og så prittlet de under skosolene, ikke om de reagerte. Noe reagerte. Ja. Jeg tenkte noe i under beinet, så var ikke den hele gangen, altså. Det var din hånd. Det var min hånd. Ja, var det. Men du ble ungdom, og litt ungdom, dere hadde vel noe... Ja, vi hadde VEAs unge misjonsvenner. Ikke hvor gammel vi var, jeg lå et fint år, jeg vet ikke helt. Men da samlet mine penger til Daniel Dahl og Torlis i Argentina. Klippen var jo utenfor menighet, og far var kasserer. Og da ble jo jeg kasserer i denne foreningen, og da vet du ikke, ja. Og med sang og... hadde spørsmål, og
samle penger og skulle vel være litt sånn seriøs av og til. Jeg kjeste opp i løpet løye der, men ikke fnise, tror jeg. Ja, og sånne fjorte sær. Ja, det var snål. Ja. Men jeg kjente på en gang at jeg skulle lage spørsmål da, så fikk jeg det ikke til helt. Så jeg fikk han bare spore om han ville hjelpe. Og så fikk jeg et spørsmål ikke han, og det var det, hva het Zebedeus sønners far? Og det var litt skvart svar. Det var jo et annet spørsmål. Det var jo et lurt spørsmål. Kjenner ikke han Zebedeus sønners far? Men han hadde litt lint i øynene, han far, jeg kunne tulla litt, jeg vet ikke. Kjente staven en gang han holdt på med noen med klippet. Noen vattengreier, noen sannsynligste, jeg vet ikke hva det var for noe gøy der, men jeg vet ikke, jeg var litt flau av den en gang. Og en annen gang, det var sikkert jul. For det var unger, og da hadde han to, han pakket inn to presanger. Den ene var stor og fin, med sløyfa, eller han var ikke med en god kjønne, eller det, litt større. Den andre var en sånn liten, litt simpel. Og så tenkte han opp en unge som kom og kallet hans presang han ville ha. Han tok jo selvsagt den så fineste ut. Når han pakket opp der da, så var det en kålstutje. Jeg tenkte ikke, så synes jeg ikke. Men han hadde jo et budskap med dette her, da, at sånn, vet dere hva kål er? Unger, det vet vi ikke det. En stor og svart knopp som vi brukte fyra i ovnen med, men når vi tok på den, så ble vi kålsvarte på hendene, det er det for dette kål. Men i hvert fall så var budskapet det at det er ikke alltid det viktigste å velge av det som ser finest ut, utsiden og er størst og mest prangende. For jeg tror at den gutten fikk den minste batchen, og det var den som var gjevet. Så det viktige er å vite hva vi veler. Ikke alltid bare det som ser finest ut. Det var vel det som var budskapens valgård. Kjekt å høre på det der med det gamle som var på møtene når... De som var veldig gamle når jeg gikk på møtene. Og at de liksom hadde det glimt i øynene av deg jo. Han hadde faktisk vært 109 år på fredag. Ja. Så det er en stund siden, kan jeg si. Ja. Ja. Det er noen år siden. Skal vi høre på noen sanger av dem? Ja. Eller var det noe mer vi vil si nå, eller? Nei, det var en gysla møte sang og musikk i meg. Ja. Altid. Og heller ikke alltid jeg spilte med dagre tider. Og piano, og det fikk noe gjennom, og de tok av både det fremme og toppen og alt, for å få mest mulig lyd, og sette på sånne tegnestifter på hamrene der inni, vet du, og få sånn honky-tonk-lyd. Så det var noen gasser, vet du. Ja, hun var en sånn tjoge deg, som så var god greier. Likte musikk. Men mor synger jo så mye, jeg var med i musikken her, og spilte gitar, syklet på møte med gitaren på ryggen. Ikke så mye jeg kommer på, for hun ble syk når jeg var 3 år, så det var litt mer det, men han far så jo ikke, vet du, med lo og venner han så, for han kunne ikke synge han, men han så for det. Ja, synge med den ebbel. Ja, og faktisk, den sangen som han synger her, etterpå når mor, der spiller han gitar selv, var den ene sangen han hadde lert seg i ungdommen. Så han kunne spille gitar? Den ene, sant? Ja. Ser du det da, eller? Nei, jeg vet ikke. Ja, for du kan jo spille. Ja, litt himmelbruks også. Ja. I ser du? På piano, ja. Jeg går ikke i ser du. Så skal man høre på dem? Ja. Ja. Det er fra gamle da, vet du. Ja, så det er et gammelt sånn lydbåndopptak. Sikkert 70 år. Sånn gamle spoler. Som den blodtrykker kvinnet helger. Thank you.
når du under sutter mot det under under kussen du dråste, det for bra. Du kan deg kaste min sørgedrag. Et solløs er du rett smak, Guds himmel smiler til jorden. Jeg kommer ikke på så mye av noen, men jeg kommer på noe. Hva tid dør han? I 89. 89? Ja. Ja, jeg var jo godt gift opp, jeg også. Så vidt. Men altså, jeg kommer på noen, og det var liksom...